Dette er historien om et noe uvanlig arbeidsmiljø, og en lettskremt kar ved navn Basse. Oi! Nå er det i gang igjen. For kollegene hans synes det er så morsomt å se Basse skvette, at de bare må skremme han. Og det har gitt mange gode lattere, og ikke minst mange treff på YouTube. Videoen spredde seg raskt på internett, og fotografen vant beste skremmevideopris i en VG-kåring. Han vant et kamera til mange penger. Jeg fikk ingenting. Ikke en dritt. De jobber alle på Østereng og Benestad på Stoa i Arendal. Men selv om han ofte ender opp med å bli vettskremt, mener han det ikke finnes en bedre arbeidsplass. Jeg liker humor, og jeg liker litt liv rundt altså folk som er litt, kan finne på litt skøy. Jeg synes det er veldig viktig for min egen del. Han er jo så lettskremt, men det er jo latteren rundt og alt. Og så hele pakka, hele bedriften blir jo på godt humør når vi får skremt Basse litt. Jeg tror Basse synes det er gøy selv, og han liker jo å være i hvitpunktet. Men da vi endelig skulle få vite hva Basse egentlig jobber med. Jobben min, den går ut på å kopiere og printe og... Ah! Nei, jeg må ikke gjøre det! Nei, men i helsike! For å sjekke at det hele ikke var iscenesatt, måtte jeg selv teste ut om jeg fikk til å skremme Basse. Er det noen sånn test eller noe på internett, eller kan du bare bli skremt hvis vi sitter sånn her og det bare detter noe? Jeg! Sånn.